tur oppover fra Todalen, det der. Og så er det på å gå høyden her. Unnskyld, men helvete skråsbakken her. Da skal vi på dit. Så med Skjæringfjell, og så skal vi gå traversen innover, så er den ikke så godt nå. Se der. Heim. Trollo. Og Snøfjell. Nå har han lettet først tre enkeltryper. Og så et kull på 10, faktisk. Følger traversen, hva er det å merke? Men så kommer vi litt skål, så jeg vet ikke helt. Bortover der. Men så kommer skål. Vi kjører den her og går på Skjæringfjelltraversen. Den har lettet, heldigvis skodda litt. Det var litt bra. Nærmest toppen. Jeg ser ikke helt for at det er så galt skodd, men den her siste biten, det ser bratt ut. Men vi får bare se. Bare se. Jeg tror jeg gikk litt feil. Kom litt for langt ned. Havna ned i raserende og noe forbannet. Løst og jævlig fjell. Æsj, æsj, jeg tror jeg må opp på ryggen. Vi tar med siste biten. Der oppe her. Nei, jeg tror jeg håper det går bra. Da var vi på toppen av Skjæringfjell. Nå innrømme at det ble noen sånne klatreopptak på slutten der som var. Men. Det var bra å være med. Da ser vi bortover der, iskodd der, traversen. Da er vi fornøyd. Kjempefornøyd.